Holger, oké. Kort spørsmål om Setnesmoen. Det er uenighet om kostnad og gevinst ved nedleggelse. Kan du utdype litt mer hvor dere har deres tall fra? Uenighet om kostnad og gevinst ved nedleggelse. Kan du utdype litt mer hvor dere har deres tall fra? Komitéleder. Komitéleder, takk for at vi fikk komme. Geir Løndal generalsekretær, og jeg, Hans Herman Horn, styrer. Pass på kysten vår da. Halleraker. Det var et kort spørsmål om Setnesmoen. Det er uenighet om kostnad og gevinst ved nedleggelse. Kan du utdype litt mer hvor dere har deres tall fra?